Man kan jo møte mange slags opplysninger og, og tegn og sånn i naturen, og blant de jeg har funnet nå på post 2 er dette. Jeg vil tro at det her er ikke, ja, jeg er ikke godt til å si hva det egentlig betyr, men det er hvertfall av en eller annen grunn så minner det meg om Bendik Brenne. Han kom med en ny plate, den er det verdt å høre på, veldig fin musikk. Og ja, den her slags resten kan du drite i, men det er det du ikke kan også, tydeligvis. Yeah.